Side 300 blank, svar på spørsmål. Vi ser på, pH en korrekt estimator? Spørsmål 1, så svarer vi på samtidig. Estimatet med hatt, det en estimator, så hattinga estimator, en korrekt estimator. Korrekt estimator. Spørsmålstegn, og hva mener vi med det? Jo, det betyr at p-en er noen stokastisk variabel. Det må bety at hvis den da, svar, da må vi da sjekke om forventningsverdien til en stokastisk variabel er riktig. Så det vi da sier er da at det der er en stokastisk variabel. Vi sa jo det, at den her var en stokastisk variabel. Og da gir det mening å snakke om forventningsverdien til den der. Skal vi gjøre en liten ting og kladde litt på siden her, og da kan alle sammen slå opp på fotnoten helt nederst på side 300 blank. Så alle står vi opp der. Da har vi xi er lik Bernoulli med en parameter p, der p er den sanne. Hva er forventningsverdien til xi? Skal vi regne ut den? Er noen som husker definisjonen av forventningsverdien til en stokastisk variabel? Eller la oss ta bare x da. Vi kan ta bare for å gjøre notasjonen enkelt, bare en x. X i sånn. Hva er forventningsverdien til en stokastisk variabel? Fra 1 til m, ja, av gange. Sånn, ja. Greit. Og hvor mange, hvis vi tar nå en Bernoulli-fordeling, den er sånn til her, at x-en, var ikke den sånn da, den er 1 når det er frisk, så skriver bare kort versjonen av 0 ellers. Og så hvis du ikke er frisk. Right? Hvis du ikke da er frisk. Hvor mange verdier kan den her ha? Ja? 2, ja. Så gir vi da summert indeksen, om du vil, da, fra 0 til 1. Så vi kaller da x0 ganger p av x lik x0 pluss x1 ganger p av x lik x1. Right? Nå tar vi bare forventningsverdien til en stokastisk variabel. Hva er sannsynligheten for at du ble frisk? Jeg vil ikke ha tall, for vi vet ikke det svaret. Man hadde et estimat på 0,8, det var helt rett. Det er bare p, ja. For p, hva var p for noe uten noen ting som helst? P uten hatt, hvis det der var en stokastisk variabel, som er et estimat. Eller estimatord, da, som dette her blir. Hva var p uten hatt? Den sanne p. Sanne suksessansynligheten, som vi ikke vet. Liksom den magiske sanne. Ikke sikkert den er 88. Jeg tror ikke den er det. Jeg tror det er noe annet. Han er kanskje der i området et sted. Men jeg tror ikke at den er 88 in real life. Jeg vet ikke hva den er. Men la oss si, vi kaller den bare P da, den magiske som vi skal finne. Hva er verdien til x0? Jo, den er jo 0. Så det er 0. Hva er sannsynligheten for at du ikke blir frisk? Hva er sannsynligheten for at den der er P? Hva er sannsynligheten for at du har ikke P? Vi vil at mer enn 1 skal se det. Hvis den der sannsynlighet for å bli frisk er 1, nei, er p, hva er sannsynlighet for å ikke bli frisk? 1 minus p. Hvordan setning er det dere bruker nå? Komplementsetninga. Bra. Så det er 1 minus p pluss 1 ganger p. Hva er det her for noe? 0 ganger 1 minus p? 0. Hva er 1 ganger p? Jo, det er bare p. Og her setter jeg 2 strek, for det her er på en måte et svar. Da sier jeg at forventninga til x-en er bare den sanne p-en. Og det her har jeg bare skrevet i en fotnote som en sånn liten digresjon, eller bare slik at vi har det in mind. Og så ser vi at jo, siden x-en også har samme utstyrt med samme p som x-en blant de 100, så også e av x-i lik e av x. Og det er like 3.
Okej. Okay. Då har vi det i bakhodet. Men vi går tillbaka till att svara på det upprinnelige spørsmålet. Är hattestimatorn korrekt? Ja, visst den är korrekt, så må jag få förväntningar. Vi förväntar när vi sätter in förväntningsvärdet av den där som är en stokastisk variabel att vi får den sanne. Så låt oss pröva. Är en också huska vad p hat var? Jo, vi hade en. Det var liksom genomsnittet det. När vi satte in 12 och brukte de talen så blev det 0,88. Men det ska vi inte göra här för här är det bara variabla. Så då satte vi in den här 1 över 1. Så kommer man så gånga 1 plus x x2 plus prick prick upp till x n då som är n eller 100, right? Parentes slut. Enig? Så brukar vi regna reglan. Vad sker med den n där? Vad sker med den n? Vad sker med den an där när vi sånt som detta? Jo, den flyttar vi utanför. Så det blir 1 över n gånger e av x1 plus x2 plus xn. Okej. Vad sker nu vidare? Vad sker nu vidare här? Riktigt, så la oss göra det steg för steg, det helt rätt det du säger. Men då bara en, virker då bara på var enkelt av dem. Så vi får e av den första, plus e av den andra, plus prick, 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 helt upp till e av den hundrade, eller n då, la oss säga det. Så. Okej. Okay. Och då spelar spörsmålet. Vad är den där? Nu tog jag viska ut det då. Ja, nästan i alla fall. Vad är e av x1? Eller inte ha ett tal? Vi vill ha en bokstav. Ja. Du är gult. Ja. P. Och den där? P. Och den där är lik P. Hur många sådana P har vi? Hur många sådana P har vi? Ja, Nils, ja. Så vi börjar 1 över n gånger Nils gånger Petter. Stryk Nils och det här är lik P. Vad är det vi har gjort nu? Den är förväntningsrätt. För att förväntningar av estimatorn är lik regn. Den sanna p. Så alla ta upp och skriv följande ting så inte står i kompendiet och det får dere sikkert plass til här. Skriv det här nere. Så skriv följande ting. Alltså e av p hat är lik p. Det är det samma som förväntning. Förväntet. Förväntningen av estimatoren är lik den sanna p. Det är tolkningen av detta här. Det är tolkningen. En gång till det vi har gjort nu, för detta här var faktiskt ganska bra. En gång till. Hatten här, sa vi, det var inte ett tal det. Hatten här var en stokastisk variabel. Men det vi kan göra då med en stokastisk variabel, det är att ta förväntningar av en stokastisk variabel. Och förväntningar av en stokastisk variabel är ett tal. Låt mig bara kladda akkurat det jag sa nu på sidan, för det är digression riktigt nog, men det är så viktigt. Så här, det jag sa nu, att e av en stockbar är likt tal. Så förväntning av en stokastisk variabel är ett tal, men stokastisk variabel är inte ett tal. Icke tal. Den där, icke tal. Så stokastisk variabel är inte ett tal. Det är stora bokstav och det är en variabel. Mans förväntningar av en stokastisk variabel, det är ett tal.
Og så sier det at hatten vår, som et estimat for den sanne, da sier vi det at forventningen, expectation av hatten vår, estimatoren, det er regn. Blir et tall for P-en, den sanne P-en, det er et tall. Så forventningen av estimatoren vår er den sanne P. Forventningen av estimatoren vår er den sanne P. Den sies å være forventningsrett. Det betyr forventningsrett. Den har riktig forventning. Og da har vi svart på det første spørsmålet. Altså, en estimator P hat kalles da forventningsrett, fordi forventningen gir den sanne P-en. Og så helt på slutten her, 200, og alle slår på side 200, og hva er det? Det er veldig teknisk det her, 301. En god estimator, at da må det ligge innenfor et intervall, for at det skal være god, og det er veldig teknisk, så vi ikke skal bruke tid på. Men man kan også spørre spørsmålet at slingringsmonnet mellom den sanne og den estimatoren skal ikke være for stort. Hvis det er lite, så sies estimatoren å være god. Da tar vi og begynner på side 302 neste gang, og så tar vi pause. Vi blir på øvingstid.